Hei, jeg heter Åse Marie, og jeg er jordmor med Kvinneklinikken i Bergen. Jeg skal fortelle deg litt om hva som skjer med kroppen din etter en fødsel. Svangerskap og en fødsel kan jo påvirke kroppen din på mange måter. Og det er viktig at du tar litt ekstra vare på deg selv og din egen helse de neste ukene. De første dagene etter en fødsel så er det gjerne mange opplevelser og tanker som må bearbeides. Og det er veldig fint om du bruker tiden sammen med den du hadde med deg på fødselen, om det var partner eller en annen, til å bearbeide den opplevelsen sammen med dem. Det er viktig å sørge for nok ro og hvile og søvn. Så sov gjerne når den lille sover på dagtid. Og bruk tiden til å bli kjent med den lille. Og begrens gjerne besøket til de aller nærmeste. Men takk gjerne ja til avlastning med praktiske gjøremål. Du skal konsentrere deg om babyen og amming og ta vare på deg selv. Livmoren din den skal tilbake til den størrelsen av før du ble gravid. Så de første dagene etter en fødsel så vil du gjerne oppleve murrende magesmerter som små etterrier. Og det er verst de 2-3 første dagene. Har du født før også, så kan de være sterkere. Disse murringene eller etterriene kommer ofte i sammenheng med at du ammer eller legger barnet til brystet. Det er normalt. Blødningen er ganske kraftig første døgn og avtar etter 2-3 dager. Men det er helt normalt å ha en blødning som avtar til brunlig utflod i opp til 6-8 uker etter fødsel. Hvis du skulle få veldig sterke smerter fra nedre del av magen, og den blødningen den vil jo etter hvert avta og bli mer brunlig, og den lukter litt i utgangspunktet, men hvis denne utfloden blir stinkende, du reagerer på lukten, du får feber, du føler deg generelt uvel, så må du ta kontakt med fastlege, barselavdeling eller legevakt. Og så er det sånn at 10-12 dager etter fødsel så kan det komme en ny frisk blødning. Og det er rett og slett skorpen etter morkaken som løsner, og det er helt normal blødning. Og så lenge denne blødningen ikke vedvarer og blir kraftigere, så er dette normalt. Så er det hygiene. Det er veldig viktig å ta ekstra nøye håndvask etter en fødsel. Og så lenge du har en vaginalblødning eller brunlig utflod, så unngå badekar eller offentlig basseng. Om du var sydd etter fødsel, så er det veldig fint om du får en jordmor med barselavdeling til å se på dette før utreise. Takk gjerne ja hvis jordmor tilbyr deg å se i et speil, sånn at du selv kan følge med på såret og stingene etter du kommer hjem. Hvis du da er sydd, så er disse stingene selvoppløsende, så de forsvinner av seg selv etter en stund. Men det er viktig da å avlaste og ligge så mye som mulig og prøve ikke å sitte direkte på disse stingene for lenge av gangen. Om du må sitte til måltider, så sitt på en god pute. Sitt rett ned, spesielt inn og ut av bil og sånn til hjemmet etter fødsel. Så løft rumpen opp fra setet og ikke dra deg etter bilsetet. Det er viktig. Det er viktig å bytte. Bind ofte, holder det så tørt som mulig, og svir det når du tisser, så heller du litt lunkent vann over underlivet ditt mens du tisser. Dette kan være lindrende. Det kan gjøre vondt i riften din den første uken etter fødsel, og du vil gjerne kjenne ubehag i flere uker. Så å ta smertelindrende medikamenter som er reseptfri, det er helt ok. Så lenge du forholder deg til antall ganger i døgnet du kan ta disse. Isbind kan være veldig lindrende. Det er vanlig bind som du skyller i springen og legger i fryseren.
Legg dette isbindet direkte på såret, og ta det vekk etter 10-15 minutter når det har smeltet. Hvis du har fått en stor rift ned mot endetarmen, så er det viktig at du får en samtale med jordmor før du reiser hjem, og får ekstra oppfølging i hvordan du skal stelle dette såret. Så må du ha lykke til videre, og gratulerer så mye med den lille.